Hej, jag är Anastasia från Trollsoppa. Sista gången har vi lagat spökelsesoppa till Halloween. Idag ska vi fortsätta och laga nu mer avancerat. Vi ska laga soppa med lax. Den är fina gräskar. Låt oss starta. Det vi trenger för vårt gräskar är soppamassan, silikonform, baseolja, noen duft, eterisk olje, rød og gul farge, også hvit og svart farge, og alkohol i atomizer for å lime to lag sammen. Skjærebrett, kniv, glass og skje, som vanlig. Först la oss lage riktig oransje farge. Det første laget i soppen, oransje, kan ikke være gjennomsiktig, fordi da det andre laget, svarte, vil bli synlig, og det vil ødelegge alt soppeutseende. Derfor trenger vi hvit farge. Ta liten mengde på tippen av skje eller kniv, og tilsett rød og gul farge. Bland alt godt sammen, slik at du ikke har fargepunkter eller klumper. Skjær soppemassen i terninger. Ta ca. 20 gram av den og smelt den i mikrobølgeovn. Pass på at den ikke kokes. Bland soppemassen og farge godt sammen. Du kan også tilsette litt mer gul eller rød farge hvis du vil. Hell soppemassen i fordypninger til formen. Vent et par minutter til den stivner. Fjern soppemassen fra øynene og munnen til gresskar med skje, kniv eller bare med hendene. Appløs svart fargepulver i noen få dråper av vann. Tilsett resten av soppemassen og smelt den i mikrobølgeovn. Når soppemassen er flytende, kan du tilsette base og eteriske oljer. Som vanlig bruker jeg avokado-baseolje, og som duft bruker jeg denne gangen appelsin-eterisk olje. Så min gresskar vil lukte med appelsin. Riv overflaten til det første laget litt med trepinne eller med kniv. Sprøyt det med alkohol og hell det andre laget. Les mer om hvorfor du trenger alkohol for å lime to forskjellige lag i soppen sammen på vår bloggen. Pass på at det andre laget er ikke for varmt. Da kan det smelte det første. Riktig temperatur er når det blir en tynn film på toppen av soppemassen. Du kan fjerne luftbobler på toppen av soppe ved å sprøyte med alkohol. Vent ca. 15 minutter og ta ut av formen. Nå gresskaret vårt er ferdig. Ønsker dere kreativ soppestøping og god Halloween!